Hei alle sammen. Mitt navn Øyvind Kjellas Stangnes. Takk for at du setter av 5 minutter for å høre litt mer om vår løsning. Dersom du synes at dette virker interessant for din kommune, så håper jeg at du kan ta kontakt, så tar vi en videre prat. Covid-19 har gjort det mer utfordrende for våre eldre på bo- og omsorgsboliger og har jevnlig kontakt med sine nærmeste. Bloc AS har derfor sammen med Asker kommune tilpasset vår timebestillingsløsning til å fungere optimalt for å la pårørende bestille videosamtale eller besøk med beboere på bo- og omsorgssenter i kommunen, og samtidig forholde seg til pålagte retningslinjer. Vi faktisk ganske fersk innenfor både kommuner og med helseteknologi, men vi har kanskje gjennom noen av våre andre populære løsninger gitt en liten del til folkehelsa. Idretten online kanskje vårt mest kjente produkt. Det blir brukt av over 1000 idrettsklubber og over 2500 bedriftsidrettslag som sitt klubbverktøy. Både med hjemmeside, arrangementssystem, legge ut nyheter, kommunikasjon og ikke minst teambooking av både baner, møterom eller pro-trenere på golf og tennis. Det også vi som står bak teknologien til Sykle til jobben-kampanjen som bedriftsretten holder hvert år. Og så får veldig mange av dere til å sykle til jobben i stedet for å kjøre bil. Men det var faktisk salongen online som gjorde det at Asker kommune ble interessert i vår teknologi. De var nemlig ute etter en veldig enkel måte å håndtere teambestilling i kommunen. Prosjektet startet med at vi skulle lage en enkel måte for å la innbyggere i Asker kommune få bestille teamet hos saksbehandlere. Men når covid-19 kom, så var det andre utfordringer som ble prioritert. Vi fikk forespørsel om å tilpasse løsninger slik at beboere på bo- og omsorgssenteret kunne få videosamtaler og besøk med sine nærmeste. Vi har nå rullet ut løsninger til de fleste bo- og omsorgssenter i Asker kommune, og vi vil veldig gjerne hjelpe flere av dere der ute med den samme problemstillingen. Og dette er da løsningen til Asker bo- og omsorgssenter, som er en av mange bo- og omsorgssenter i kommunen. Det er her de pårørende kommer inn. Du trykker på bestill time, logger inn via ID-porten og velger så hvilken avdeling og hvilken type besøk de ønsker. Vi kan nå da velge grønn avdeling, finne en dato som passer, finne et tidspunkt som ledig og trykker på neste. Og da fyller inn navnet på beboeren og en liten kommentar. Og bekrefter bestillingen. Da var egentlig det utført, det som den pårørende trenger å gjøre. Den pårørende har også muligheten til å gå og se på sin avtale, kan kansellere, kan flytte avtalen, få en oversikt over de avtalene som man har hatt tidligere. Når man er logget inn i løsningen som en ansatt, så får man tilgang på teamboka. Her vil alle teambestillinger dukke opp. Man kan legge inn teambestillinger manuelt. Man kan legge inn pauser, man kan styre vaktlista sånn at man er sikker på at man er tilgjengelig når man faktisk skal være tilgjengelig. Og på dagens avtaler så vil man da få en oversikt over de avtalene som man har i dag. Den kan man også skrive ut og ha liggende på papir dersom det skulle være ønskelig. Løsningen er veldig tilpassningsdyktig, og vi har klart å dekke alle de ønsker og behov som har kommet fra de mange bo- og omsorgssentrene i Asker, og vi er veldig åpne for å jobbe sammen med andre kommuner for å løse flere utfordringer. Som en liten avslutning så hadde Klokkerstua bo- og omsorgssenter lyst til å si noen ord om deres erfaring med teambestillingen. Tusen takk for meg. Bare ta kontakt, så tar vi en prat. Hei! Da har vi hatt booking på Klokkerstua bo- og omsorgssenter nå cirka en måneds tid. Og vi ser tydelig at det hjelper for oss. Vi har mindre telefoner. Pårørende booker time selv til å besøke sine kjære. Vi har også en skjerm på vaktrom som gjør at vi kan planlegge dagene våre enklere, lettere. Og vi har hatt mer oversikt over hvilke pasienter som får besøk til enhver tid. Vi ser tydelig at pårørende var litt skeptiske i starten, men vi ser tydelig at det er positivt. Det gjør hverdagen vår enklere. Ja, tipp topp for booking!